Ja, det ser jag. Det är 15 meter. Ja, det ser där det då. Ja, de... Kan du holde det her litt, så jeg bare får tatt et bilde? Hæ? Holder du kameraet litt, så jeg bare får tatt et bilde med min? Der forsvann... Tom Edvard? Ja? Bildet forsvann der jeg kan se. Filmer det fremdeles da? Ja, filmer fortsatt. Ja. Bare spare batteri. Ja, okay.